dag stiller vi spørsmålet. Norsk rock, den skadelig? Og med oss har en forsøkskanin. En mann som har testet norsk rock hele siste uke. Brutus! Brutus, du kan komme inn nå! Ja, og hva avslører testen, Brutus? Norsk rock skadelig? Yes, no. Hello, fans! Ja, da det jo på en måte, men det du opplevde på alle rockerklubbene, all musikken du hørte, var den skadelig? No, yes. Maybe. Hello, I'm real! Yeah! You fix. Og mens jeg skrur, du kanskje god å fortelle seerne om norsk rock skadelig? Can you take it in English? I'm not so very norsk. For siste gang, Brutus, norsk rock skadelig? Det passet hørt! I think so.